Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til serien Bærekraftig energiomstilling gjennom innovative løsninger som Learn lager sammen med Aneo. Gjennom flere samtaler skal vi utforske noen av Aneos tidligere og pågående prosjekter og muligheter for fremtiden. Jeg heter Sofia Dampour og denne episodens gjester Odd-Erik Gundersen og Christian Blindheim. Velkommen. Tusen takk. Jeg liker å starte denne podcasten litt sånn low-key, og bare høre egentlig hvem dere er. Hva gjør dere på jobb og utenfor jobb? Og Erik, hva gjør du på jobb og utenfor? På jobb? Ja, så jobber jeg jo Aneo. Jeg Chief AI Officer, leder avdeling AI, ansvarlig for AI-strategien, og det AI-løsningen vi utvikler internt i Aneo. Og så jobber jeg deltid på universitetet, hvor jeg underviser. Veileder masterstudenter og doktoralstudenter. Veldig godt likt av studentene, må sies. Tusen takk, det var veldig hyggelig å høre. Ja, Christian Blindheim er fagsjef energiomstilling i Fornybar Norge. Så vi jobber jo med å fremme den norske fornybarnæringen. Det er jo mye klima. Hvordan skal vi løse klimautfordringene? Hvordan skal vi levere nok strøm? Hvordan skal vi levere nok nett? Mm. Ja, energipolitikk er jo det jeg da jobber med og betingelsene for næringen og på fritida så jeg lokalpolitiker jeg har tenkt jeg skal bli ordfører i høst for Arbeiderpartiet utrolig gøy i Vestnes kommune i Møre og Romsdal det også da der jeg bor så jeg sånn lang distanse pendler mm. ja. Veldig tøft har tatt hjemmekontoret all the way ja. Det har du jo nei, det gleder jeg meg til å følge med på videre nevnte du hva du liker å gjøre på fritiden da? Nei, det gjør jeg ikke. Det er jo fordi det er så lite av den. fordi jeg forsker på fritiden min. Ja, og så den tiden som er til overst, den bruker jeg med familien min. Mm. Og gjøre, ja, se på TV. Ikke det? Det er litt trist. Nei, det er jo veldig gøy og deilig. Jeg liker å se på litt sånn søppel-TV, når man først skal komme av. Ja. Jeg skulle gjerne sett på mer TV i mitt liv. Så det, ja, TV er bra. Hva ja. Du ser på? Nei, det er jo underholdning. Ren underholdning. Jeg vil helst ikke bruke hodet mitt når jeg ser på TV. Nei, ja. Bra. Veldig, veldig gøy. Men vi har jo nevnt at alle her er på en måte interessert i teknologi, da. Og spørsmålet vi kan starte med er hvorfor trenger man nye teknologier for å gjøre akkurat det samme som før? Jeg vet ikke om du vil starte, Christian? Ja, altså, det er jo den sterkeste driveren i energisystemet og energimarkedet i verden nå er jo klimaendringer. Mm. Og så er det jo selvfølgelig også at vi har behov for ny industri. Og i Europa så gjør jo krigen i Ukraina at ting må skje enda fortere. Så vi har jo gått fra en situasjon der ting må skje fryktelig fort for at Europa og Norge skal kutte utslipp. Til at vi må skru opp tempoet veldig. Og det gir jo, skaper jo også et veldig stort behov for nye teknologier som kan gjøre at vi kan utnytte kraftsystemet, for eksempel, da, veldig mye mer effektivt. Ja, det er jo, skjønner du noe igjen? Ja, absolutt. For det, hva er det man gjør nå? Vi innfører jo typisk vind og sol. Og de energistyrene, og ta bort kull, kjernekraft, Tyskland har fjernet kjernekraft, og i Norge har vi jo vannkraft. Og det som er veldig fint med den, er at den produserer akkurat så mye energi som du vil den skal produsere. Du skuffer bare inn mer kull, eller du skrur vannkranen på litt sterkere, så produserer du mer energi i vannkraft. Ikke sant? Men med sol og vind så er det mye vanskeligere, fordi der må du bare ta den energien du får. Hvis ikke er sol den dagen, nei, så får du mindre energi, og hvis ikke er vind den dagen, så får du mindre energi. Og så skal du planlegge da, det her forbruket, og det er jo vanskelig. Fordi da må du lene deg på værmeldingen ikke hvor mye du har i reservaret ditt eller hvor mye kull du har så det er viktig og så tror jeg at de store endringene her det er en ting og da, du nevnte
elektrifisering, ny energi. Vi skal elektrifisere, vi skal flytte masse som har brukt annen type energi over til det elektriske. Og det påvirker jo at vi trenger mer, men det, og hvordan vi bruker energien endrer seg jo også. Så det tror jeg er viktige driver av. Og den variasjonen i det vi putter inn i kraftsystemet, som Erik beskriver, på tilsvarende måte så har vi også en større variasjon i alt vi tar ut, sant? For at vi skal jo lade, og det er jo et forbruk som vil variere. Og dette skal jo i større grad forhåpentligvis da spille sammen med andre ressurser, sånn som hydrogen, fjernvarme. Så det er et veldig mye større behov, men også veldig mye større muligheter selvfølgelig da, for å få ting til å spille sammen. Ja, og det er klart, når du har energikilde og du ikke kan styre, så blir denne planleggingen mye viktigere. Og det som er så vanskelig med energi, at du må produsere samtidig som du forbruker. Og det, når du da innfører masse energikilder som er vanskelig å planlegge, så betyr det at den planleggingen må gjøres mye nærmere produksjonstimen. Fordi det er så mye usikkerhet i værmeldingen for eksempel. Den usikkerheten i værmeldingen er veldig vanskelig å planlegge for. Du må gjøre prognoser, det er stor usikkerhet i de prognosene. Selv rett før produksjonstimen så er det stor usikkerhet i hvor mye du faktisk kommer til å produsere, både av vind og vann. Og det betyr at når du skal gjøre det her, så må du innføre prognosemetoder. Her bruker vi AI. For å prognosere alt forbruket vårt, og vi må ta høyde for usikkerheten i prognosen vår, som jo også betyr at det er en ting som man i mindre grad har måttet bry seg om før. I tillegg så er det noen andre endringer her. En er variabiliteten i energikilden, det andre er at markedet endrer seg for å gå fra times lange budrunder til kvarters lange budrunder, så vi må planlegge oftere, vi må optimalisere oftere, og det betyr at de gamle metodene som vi brukte før, de var laget for det gamle markedet. De tok for seg denne usikkerheten i så stor grad, de tok for seg kortere budrunder, og dermed, så når du skal gjøre dette med de tradisjonelle metodene, optimaliseringsmetodene, så klarer de ikke å gjøre det så fort som du faktisk trenger dem til å gjøre, og da må vi introdusere nye metoder. Og det er jo en av de tingene som vi jobber med, Janne, og det er å gjøre denne planleggingen med nye AI-metoder, sånn reinforcement learning, for eksempel. Det er en av de tingene vi forsker på for å få til dette fort nok. Men opplever du noen utfordringer? Fordi, Christian, du kommer med og har en god forståelse for politikken i det hele, hvordan man skal få gjennomført og innført den nye teknologien. Er det noen utfordringer du ser nå? Altså, det er jo veldig mye av rammebetingelsene er selvfølgelig veldig viktig i den næringen. Altså det er en næring som er regulert fra ende til annen. Mm. Og det er jo klart at de spillereglene som reguleringen gir er jo veldig viktig for hva slags insentiv man gir til aktørene. For eksempel det, og det er ikke inne på med kortere produksjonsintervall, var det? Hva er ordet? Budbud. Utfordringene her går jo på hvilke reguleringer vi har. Sant? I dag så har vi times oppløsning på prisperiodene, og vi skal videre til halvtime, og kanskje enda mindre etter hvert. Og det er jo klart at det jeg har vært veldig opptatt av, og vi har vært veldig opptatt av, er at ja, vi skal gjøre alle disse tingene dere ikke beskriver for å utnytte det norske kraftsystemet bedre, men vi må også gjøre det med tanke på å være før andre land, skape et marked i Norge for å utvikle den type løsninger, som vi da kan ta med oss ut i verden og selge senere. Og da er det veldig lurt at Norge ligger litt i forkant med reguleringer. Så for eksempel det at vi beveger oss litt foran Europa med tanke på dette med høyere oppløsning altså fra time til halvtime etter hvert til kvarter, det vil skape en mulighet for norske bedrifter å teste ut dette og så kunne selge det til utlandet. Og nå snakker vi for så vidt om det som da går på selv kraftmarkedet, og så er det jo også mye som går på nettreguleringene. Sant? Kan vi forme norske nettreguleringer på en måte som gjør at insentiver til å etterspørre fleksibilitet blir sterkere da, for nettselskaper for eksempel.
Og det vil jo igjen gi en dynamikk der du får mange bedrifter som prøver å tilby gode fleksibilitetsløsninger til nettselskap I Norge. Og det kan jo da være en startgrop for å gjøre det samme I Europa. Så politisk så det jo, for det første så må vi være ganske frem på med å implementere EU-reguleringer. Så vi bør ikke ha det sånn at EU vedtar noen innovative reguleringer som skaper etterspørsel etter disse nye teknologiene, og så kommer vi lenge etterpå I Norge. Så vi bør være kjappe med å implementere. Og aller helst så bør vi være litt I forkant. Så vi har jo en idé om hva som vil komme. Så det vil komme reguleringer som I sterkere grad gir insentiv til å etterspørre fleksibilitet. Vi har grunn til å tro at det vil komme reguleringen med høyere prisoppløsning. Og da bør vi I Norge, altså reguleringsmyndigheten for energi, tenke, ok, da skal vi I Norge ligge litt foran, og det bra for to ting. Sant? Det gjør at vi utnytter det norske systemet bedre, og det gjør at vi kan utvikle løsninger som kan selges. Og det her med fleksibilitet veldig viktig og veldig interessant, fordi energisystemet, sånn som lagd nå, så har vi sentrale produksjonsenheter. Ikke sant? Og det har vært veldig lett når du har vann, fordi da styrer dem, så får vi vind, og så får vi den her usikkerheten. Og det vi trenger da, det å kunne si at, oi, nå produseres det mindre enn vi trodde det skulle gjøre, så da vil vi bruke fleksibiliteten som tilbys I markedet til å kanskje justere basert på det som du ikke trenger bare å produsere mer men du kan også justere ned forbruket og fleksibiliteten kan være I batterier eller I ventilasjonssystem eller frysedisker eller ulike ting som man har overalt I nettet men det som litt vanskelig for det også en sånn ting som går på regulering det her, hvis vi har et batteri I nettet som for eksempel, som vi gjør I Aneo, så har vi byggeplasser som vi gjør grønne. Og da kommer vi med et svært batteri og setter I en av en del av nettet som ikke har, som tåler den belastningen som man trenger for å lade de her gravmaskinene. Så gravmaskinene kommer til batteriet, så lader den der fra batteriet, og så henter batterien den strømmen den trenger for nettet over lengre tid. Men det batteriet her, det står jo klart der, og det kunne egentlig vært en fleksibel og brukt fleksibiliteten den strømmen der, når vi ikke skal lade så kan den brukes, kunne vi sendt den ut på nettet men det vanskelig å få til også der trenger vi regulering og hadde vi fått til reguleringen som tillot det så hadde det vært fantastisk Ja, og det som vel grunnen til at det vanskelig jo at vi har dette veldig beinare skille, og det mye bra I det mellom de som driver strømnett at det et regulert monopol, der skal kanskje konkurrere I et marked Og så det da markedet, der man skal konkurrere og kjøpe og selge strøm. Og det et batteri jo nettopp å ta strøm ut av markedet og putte det inn igjen I markedet. Så det klart at man må avklare, det en del ting som avklares, massevis av ting I prosessen I årene vi har foran oss som må avklares. Men jeg tror vi bør tenke at vi skal kanskje være litt mer frem på, finne løsninger, og heller enn å være helt 100% bombesikker på at vi tok den riktige beslutningen, så kan vi tillate oss å prøve litt mer, og eventuelt endre det tilbake etterpå, hvis det var noe som gikk galt. Men så at og kanskje særlig dette med batteri, at alle de problemer mer batteri I nettet kunne løst, det det veldig dumt at vi måtte ikke bare kaste oss over. Det jeg helt enig. Og så tror jeg en annen ting her, for vi kan gå også bort fra det her til å ha helt sånne et batteri I nettet, til å ha områder som lokale, der du har produksjon innenfor det området, industriområdet for eksempel, hvor du kan ha produksjon, eller kanskje I vindmølle, og så produserer du lokalt for akkurat det markedet du har her, sånn at du ikke trenger å bygge ut nettkapasiteten I så stor grad, egentlig, som et næringsområde kanskje hadde trengt. For du nevner jo her, Christian, at man skal skape skalerbare løsninger som kan skape en økonomi rundt og hente kapital. Og vi I Norge har jo vært gode på eksportnæring, som har vært naturressursbasert I veldig lenge. Kan vi få til det samme med nye næringer? Ja, jeg tror jo vi kan få til det. Og så det noe med, det mange ting som annerledes her, sant? En ting jo, som du sier, sant? Naturressurser, enten det olje eller vannkraft eller fisk, sant? De har alltid vært der. Vi har hatt god tid på å finne ut hvordan vi skal utnytte dem. Og vi har et konkurransefortrinn, veldig sterkt konkurransefortrinn, som ingen kan ta fra oss, på en måte. Og
Og vi har vært veldig gode i Norge på, og sånn Statkraft et eksempel, Hydro et eksempel, Equinor et eksempel, på å gjøre store industrielle prosjekt, sant? Kapitalintensive, stor risiko, håndtere den risikoen og levere lønnsomme prosjekt. Så dette har vi vært gode på. Og så jo den forretningsmuligheten vi snakket om her, har jo veldig mye annet i seg, som vi i Norge tradisjonelt sett ikke har vært så gode på. Du har noen eksempel på det, men ikke i den skalaen. Og vi må, det vil sannsynligvis kreve at vi er mye mer frem på. Det er mye mer kompetanse, altså det er mye mer kompetanseintensivt. Da. Det er kompetansen i seg selv som vil være konkurransefortrinnet, og den må vi bygge, og det er et marked som, så det er ikke som olje, at vi på en måte kan, om vi utvant den oljen i 1960 eller 1970, på en måte, det, markedet var der fortsatt, mens nå er det et marked som kan på en måte, løpe fra oss, så at vi, det er en mulighet her for at vi ikke er kjappe nok, så vi må absolutt være kjappe, og så er det jo også i kraftnæringen så har vi jo vært veldig nasjonalt orientert. Sant? Vi har vært fokusert på, og det er jo gode grunner til det, det er ikke noe galt med det for så vidt, men når vi har hatt behov for å løse utfordringer, da, tekniske utfordringer, så har vi hatt det problemet på det stedet, det har vi løst sånn. Vi har puttet forskningsmidler inn i det, innovasjonsmidler i det, og selskapet har gått inn i det og løst det, men man har ikke nødvendigvis da tenkt, som du sier, på skalerbarheten. Så at man har kanskje ikke en mentalitet, der, har hatt i hvert fall, der man tenker, ok, nå skal vi finne en løsning på dette problemet, som kan gjentas om igjen og om igjen og om igjen og om igjen. Og det tror jeg vel er noe som er på vei, men der vi, altså de typiske, veldig suksessfulle norske næringene, har ikke vært i den situasjonen da. Nei, og det er jo grunnen til det. Altså, du bygger så mange vannkraftverk. Det er ikke så mange. Skalerbarheten, du kan bygge individuelle turbiner, du trenger ikke å gjøre dem skalerbare og gjøre det mange ganger. Men det ser du, hvis du skal jobbe med batterier, hvis du skal bruke fleksibiliteten som ligger i frysedisker eller ventilasjonssystemer eller sånne ting, så må du ha en løsning som er skalerbar, som funker på mange plasser. Og den tankemåten, den har ikke vi som bransje tatt inn over oss. Men ser du noen muligheter for at nye teknologiløsninger kan være en form for eksportnæring da? Norge. Det tror jeg, og vi har veldig gode eksempler her i Norge på at vi får det til, og vi bygger dem, og Cognite er jo et godt eksempel, de selges ut, og de går jo inn i fornybare. Microsoft jobber vi tett med, de er også veldig opptatt av fornybare, og ser til Norge. Jeg var i Seattle og snakket med en hydrogenkløster der like før jul, og de sa, de dro til Norge for å se hvordan man gjorde det der, at vi var liksom en testgrunn deres for å finne løsninger som fungerte, og så skalerte de det opp, og det er litt trist, fordi den skaleringen klarer ikke vi selv. Det ser man. Ja, men det jeg tror er at vi må tenke standarder, kanskje, på et litt høyere nivå i teknologistekken. Akkurat nå så bruker man standarder veldig lavt nivå, men man må løfte den opp. Jeg har jobbet i olje og gass, min kjente, men ikke så stolte fortid da. Men jeg var en AI-oppstart, så jeg tenkte at det var ikke så mange AI-oppstartsfirmaer å jobbe i, så jeg tenkte at det må jeg faktisk bryte meg av, og det var en fantastisk, lærte utrolig mye der. Og en av de tingene som vi så der var at med en gang man standardiserte data, sensorikken, hvordan de ble overført, sånn at alle kunne, altså mange kunne bruke den dataen, men det ble gitt på samme måte. Det låste opp teknologiutviklingen i en mye større grad. Det var mye lettere for oss som kom en startup inn til en plass der vi kunne lett skalere løsningen vår. Den ser jeg ikke helt enda i fornybar energi. Hva tenker du om det, Christian? Hvordan kan Fornybar Norge være en aktør der? Aneo har jo på en måte sysselsatt og satt rett til rette lagt, da. Mm. En egen avdeling? Ja, altså, jeg tror jo det at
Dette vet jeg ikke svar på. Det går helt fint, det var veldig sånn, nå skal vi, alle skal få ha plass I startups. Ja. Ja, nei, nå begynner jeg, for hva det? Nei, ja, jeg vet hva, det vet jeg ikke. Ja, dere har ikke noen egen AI-avdeling, eller en egen sånn innovasjonshub, som tar dere en interns, da. Har dere trainees, eller sommerstudenter som kommer og får sommerjobb, og får på en måte, det kan se for meg. Ja, så kan vi spole tilbake I cirka 30 sekunder? Ja, absolutt. Altså, jeg tror jo at det mye vi kan gjøre for å legge til rette for mer startup-bedrifter. Og så ikke det noe sånn, det tradisjonelle kraftnæringen nødvendigvis har vært veldig god på. Men så ser vi jo nå at det blir veldig mye mer kobling mellom IT-næring og kraftnæring. Og IT-næringen har vært mye bedre på det. Og derfor så snakker jo vi altså på, sånn, på organisasjonsnivå, for eksempel sånn med mye med Abelia, som jo representerer IT-bedrifter, og har en helt annen tilnærming til dette. Og vi har også en organisasjon som heter Norwep, som fornybarnæringen sin eksport, speedspiss, da, for å kalle det det. Og vi har nå satt I gang et prosjekt sammen med Norwep, der vi skal prøve å samle en del bedrifter som jobber med optimaliseringsløsninger for nettdrift, som da skal sammen dra ut I verden og måtte selge helhetlige løsninger til nettselskap. Og I det arbeidet så kobler vi da selvfølgelig også på en del tradisjonelle kraftbedrifter, altså Statkraft for eksempel, og en del IT-bedrifter. Og jeg tror jo det at generelt å koble disse to næringene mer sammen, også på når man snakker om næringspolitikk, for eksempel, og liksom norske eksportsatsninger og så videre, det tror jeg et veldig viktig utgangspunkt. Og så tror jeg jo at de største IT-miljøene I Norge, også på universitetsnivå, sånn studenter, forskere, der også det et veldig stort potensial, tror jeg, for å koble folk mer sammen da, med kraftnæringen. Og så tror jeg kanskje at det bedre på det I Trondheim, Universitetet I Oslo har et kjempestort IT-miljø. Hvis vi kunne fått mange flere av deg til å tenke på kraftbransjen, så tror jeg det hadde vært en veldig bra ting, både forskere og studenter. Ja, og det enig I. Men kraftbransjen ikke synlig I de miljøene I stor grad, og IT-studenter skjønner ikke kraftbransjen eller markedet. Eller det var helt nytt for meg når jeg kom inn for 4-5 år siden I Eneo. Jeg visste ikke hva jeg gikk til. Og det var fordi jeg tenkte, ja, så spennende. Det her kan jeg ingenting om. Det må jo gå fint. Men det jo ikke alle som tenker sånn. Da. Kanskje takk og lov. Nei, men altså, det en vei å gå, da. Absolutt. Altså, men jeg tror vi I gang. Mm. Så smått, og kanskje litt mer enn så smått da. Men det absolutt en vei å gå, og jeg tror det veldig mye å hente. Ja, og det ser vi, for vi I Aneo så har vi jo sommerstudenter, og vi har doktorgradsstudenter, og vi har deltidsansatte, gjerne fra de sommerstudentene, og veileder masteroppgaver. Og det ser vi at med en gang vi får dem inn, så synes de at dette veldig, veldig spennende. Mm-hmm. Så det lett for oss å rekruttere folk med en gang. De har liksom, de bare, oi, det her var så gøy å jobbe med. Så, ja, fordi Aneo på en måte ønsker, Aneo virker som det et stort konsern, og det mer tverrfaglig, de ønsker å koble produksjon av vind, vann og sol med forbruk. Hvordan det egentlig Aneo gjør ting? Åh, oh, ja, du har helt rett. Vi prøver å koble disse tingene, og vi går inn der vi kan kjøpe opp altså, infrastruktur, vi kan kjøpe vindkraftverk, solkraftverk, eller sol, bygge den infrastrukturen. Vi går inn I dagligvarehandelen, hvor vi kan bruke altså, frys og ventilasjonsanlegg som for å bruke fleksibiliteten her. Vi lader elbiler, vi har batterier på byggeplass, alt dette fleksibilitet, og det kobles da sammen I energimarkedet. Og for å få til dette, så automatiserer vi å bruke AI da, for å optimalisere, for å prognostisere forbruket og for å selge det inn I ulike markeder, men også for å balansere mot vårt eget forbruk. Det planen vår.
Hvor mye energi det som involvert i det dere holder på med akkurat nå på den måten? Ja, de tallene her hører jeg hver dag, og jeg glemmer dem hver kveld. Så der fikk du dem. Ja, ja, ja. Nei, men på å optimalisere tallene i hvert fall, det det vi vet, at her leverer man... Men tror du, for å stille på en annen måte, tror du at dette vil måtte, angå all energien dere har omsett på et tidspunkt? Ja, ja. Det det målet vårt, at, at vi skal, vi skal balansere ut... altså ubalansen vår i produksjon med forbruk som vi selv har. Og det er vi ganske sikre på at vi skal få til. Vi ser spor av det i det de prosjektene som vi allerede har startet. Så jeg er alltid optimist, og enda mer når jeg ser de første resultatene. Det er jo veldig, veldig gøy å høre. Jeg vet ikke om du har gjort deg noen tanker, Christian, om hvilke muligheter og trender man har innenfor teknologifeltet, noe som jeg i hvert fall har hørt på Odd Erik, da, og hva de gjør i Aneo. Ja, altså, det vi vil er jo å få veldig mye mer ut av de ressursene vi har, sant? Og kunne drive et kraftsystem som i mye større grad spiller på ressurser for så vidt, også utenfor kraftsystemet, men som i stort gjør at vi kan bygge, at vi må bygge veldig mye mer nett, men gjerne litt mindre enn det vi ellers ville bygd. Vi må bygge veldig mye mer produksjon, men gjerne litt mindre enn vi ellers ville bygd. Og det har jo veldig store miljøkonsekvenser, og veldig store kostnadskonsekvenser. Så det skal investere så vanvittig masse i nettkapasitetproduksjon i de årene vi har foran oss, så at bare, hvis vi kan på en måte bare spise av en liten bit av det ved hjelp av teknologi, AI som kan hjelpe oss å utnytte systemet bedre, så er jo det, kan det, blir det fort veldig mye penger og ganske mye natur som reduseres. Ja, helt riktig. Ja. Og det du trenger da, det er en kontinuerlig forståelse i sanntid for akkurat hvordan forbruket og produksjonen ser ut akkurat nå, og hvor mye kapasitet du har igjen i nettet, og så må du kunne styre det. Så du må kunne si, oi, nei, nå ser det ut som vi skal bruke mer enn vi produserer akkurat nå. Nå må jeg sende signaler til deg om at du må roe litt ned, så får du heller lov til å bruke mer når vi ser det endre seg igjen, og det gjør det fort igjen med endringer i vind, for eksempel. Så absolutt. Og når vi tenker oss, eller hører om grønn elektrisk verdikjede, kan man se på det som en mulig eksportnæring? Når vi har vært innom alle disse nye teknologiene, hva vi kan... Ja. Altså, grønne elektriske verdikjeder, det er et prosjekt som vi gjorde for to-tre år siden, vel nå. Og det vi gjorde var, og det var altså Fornybar Norge og NHO og ganske mange bedrifter, som prøvde å identifisere hvor er de største forretningsmulighetene, eksportrettet forretningsmulighetene for Norge knyttet til produksjon av strøm, eller strømnett, eller forbruk av strøm. Og da kommer jo frem til at dette er smarte løsninger til energisystemet er jo en virkelig stor mulighet. Og så er det selvfølgelig vanskelig å anslå hvor stor den muligheten er da. Men så at hvis vi antar at 10-20% av nettinvesteringen i Europa, og det antok vi da, og cirka 1-5% av produksjonsinvesteringene, det antok vi, vil være digitale løsninger og tjenester, så snakker vi om et marked på 2000-4000 milliarder kroner i året i 2050. Det er jo bare, man kan si mye om så store tall på en måte, men det sier jo litt om at det skal ikke veldig stor andel av det markedet da, for et lite land som Norge, før Norge har gjort veldig god business ut av det. Og det at Norge var tidlig ute med å etablere et kraftmarked, det har jo gjort at vi ligger foran mange andre på liksom å forstå markedsdynamikken, og ikke minst i et væravhengig system. Sant? Vi har alltid hatt et væravhengig kraftsystem. Vi har et godt utgangspunkt med å spille meteorologi og strøm og forbruk sammen på en god måte. Og så er det klart at mye endrer seg der nå, men vi ligger tross alt foran mange andre. Og så er vi ganske tidlig ute med å digitalisere strømnettet. Og dette gir jo god grunn til å tenke at her kan vi få til noe. Vi har noen muligheter her til å få til noe stort.
Ja, og bare skjønne det, hva vi trenger. For en ting som var så overraskende for meg når jeg kom inn, var hvor lite digitalisert kraftbransjen var, og hvor lite kontroll man hadde på de ulike systemene sine, og kraftverkene, og hva de produserte, og tilstand og alt sånt. Så det å få det, å starte og samle inn data, og bruke den dataen, som mange gjør nå allerede, har kommet etter langt på det. Mange pilotprosjekter som ser og prøver å forstå verdien av data, hvordan data trenger vi, hvor hjelper det oss, hva er verdien av dette. Det å komme inn der og få det satt i operasjonell, bruk, kommersiell bruk, og se at det faktisk gir verdi, og få den kunnskapen, og så ta den med oss og gå og selge ut i Europa og den store verden, det har jeg veldig tro på. Jeg synes det var en veldig fin avslutning på episoden, hvor man er optimistisk og ser på muligheten man har fremover. Så tusen takk, Odd Erik. Tusen takk, Christian, for at dere kom her i dag. Takk for at vi fikk. Tusen takk. Det var en veldig fin samtale. Takk for oss. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.